Da skal vi se litt på tabellen. Og for å opprette tabell, så går vi på opprett og tabellutforming. Og da vil det se slik ut. Feltene blir da overskrift i tabellen som nevnt i sted. For eksempel kundenummer, navn. Vi skriver kundenummer her. Og datatype. Så kan det være lurt å ta et tall, eventuelt autonummer. Autonummer, da vil kundenummeret oppdaterer seg automatisk om du legger til ny kunde, så første blir nummer 1, andre blir nummer 2, og så videre. På navn så velger vi kort tekst. Det er feltstørrelsen er 255, og det er hvor mange tegn det er plass til. Det er ikke vits å velge for eksempel lang tekst, for da vil databasen ta større plass enn nødvendig. Vi kan også legge inn at feltet må være obligatorisk, altså må det stå et navn der. Og om det skal være regler for innhold. For eksempel om det må være, hvis det er tallet, om det må være positivt tall og så videre. Vi kan ta alder, for eksempel. Og tall. Ja, der står det langt heltall. Ja, det er ikke ut til å ta for stort felt der heller. Heltall går fra minus ca. 33.000 til pluss 33.000, og det er mer enn nok. Det er en oversikt i boka på side 174 hvor store de feltene er. Beskrivelse er valgfritt, men her for eksempel kan du skrive navnet på kunden, alder på kunden, og så videre. Alle tabeller trenger en primærnøkkel, det vil si et unikt felt. Så kundenummer vil jo da være et unikt felt, da markerer vi det og trykker på primærnøkkel. Navn kan ikke være primærnøkkel, for noen kan jo ha samme navn. Hvis du vil at både kundenummer og navn skal være identifikasjonsfeltet, så markerer vi begge to og trykker på nøkkelen. Da får vi to. Vi har også noe som heter fremmednøkkel. Og det vises ved at det er et stjernetegn foran navnet der. Og da henter den info fra varegruppenummer i en annen tabell. Hvis vi skal sette inn en fremmednøkkel, så i utformingsvisning på tabellen, så velger vi oppslagsveiviser i datatype. Hent verdier fra annen tabell eller spørring. Velg ta råvarene gangen her da. Så velger vi alle feltene som vi vil hente ut. Ikke nødvendigvis at du trenger alle, men for eksempel så gjør de det. Man velger sortering på dem. Om de skal sortere stigende eller synkende. Nå ser vi hva de henter ut. Du kan eventuelt skjule nøkkelkolonne eller ikke. Så skal vi velge det feltet som identifiserer, og i dette tilfellet så er det råvarenummeret som identifiserer den tabellen her. Aktiver data i integritet, begrens sletting, veldig greit å ha med. Hva navnet skal være, og fullføre. Vi skal gå mer inn på relasjonen etterpå, men nå ser du at det råvarenummeret som vi la til som fremmednøkkel er koblet til råvarenummer i råvaretabellen, og det skjedde automatisk når vi la den inn.